Vi mennesker blir ekstra motiverte når noe er nytt og spennende. Dette kalles novelty-effekten. Har du for eksempel noen gang kjøpt noe nytt treningsutstyr og blitt ekstra gira til å trene og trent masse, men etter hvert så ble du liksom mindre og mindre motivert? Da har du opplevd novelty-effekten. Det er en effekt som kan brukes til å få mer motivasjon. Men dessverre så er det sånn da, at nye ting, de er ikke nye så veldig lenge. Og det betyr at novelty-effekten dabber av. Heldigvis så er det noe vi kan gjøre da, og det er mer novelty-effekt.